Hei igjen. Hvorfor maser vi alltid om at det er smart å oppdatere mobiltelefoner, PC-er, nettbrett osv.? Jo, fordi det faktisk gir bedre sikkerhet. Og det vi faktisk må forstå, det er at det som skjer når det kommer nye oppdateringer, som kanskje gir oss bedre brukeropplevelser og en rekke forskjellige ting, så er det ofte også veldig også en sikkerhetsdel der, som tetter det vi kan kalle hull og sårbarheter. Når de oppdateringene kommer, så kommer de samtidig med informasjon om at de hullene og sårbarhetene eksisterer. Og det er ikke sånn at den kriminelle delen av verden faktisk var klar over at disse hullene og sårbarhetene nettopp var til stede. Men nå blir de faktisk det, gjennom at oppdateringen kommer. Og det de gjør, det er at de begynner veldig raskt å lage, kall det virus, for å utnytte de sårbarhetene. Så i det tidsrommet det da går fra de der i stand til å begynne å sende oss disse tingene gjennom e-poster og linker og så videre, så er det altså ganske vesentlig for oss at vi har så oppdaterte enheter som mulig. Det gjør at risikoen når vi eventuelt klikker eller gjør et eller annet vi ideelt sett ikke skal gjort, ikke blir så høy som dersom vi da sitter der med en årsgammel mobiltelefon som ikke er oppdatert enda, eller en PC som også henger langt, langt etter. Så tenk over det litt. Kanskje har du tid til å se over litt rundt dette med å oppdatere enhetene dine. Ha en trygg og sikker dag videre.